Heavy.
Come on,
Og de som ønsker å melde seg inn i skåringsklubben, eller de støtte med deg med, så er det mulighet til å gjøre det. Og på det første vi kan si, da finner dere noen ting med deg på klubben, så får dere noen ting på å melde deg til deg. Thank you.
Han gutta! Get off! Get off! Get off!
Gutta, veldig presise nå. Kom igjen! Thank you.
Hej på ballen nummer! Hej! Start to play again, boys, come on! Thank you.
So in the last, come here, Nuta. Good time, I'm going to tell you now. Come on!
Thank you.
Yo, yo, yo.
Olympia Corner, Dolphin Space Center, supporting Dolphin, we call on Tank Transport, something obviously you have to be insane. We're going down to Action Cup next year, one more third, so I'll love you guys. Come on, Utah, let's turn on, come in! Thank you.
Oh, my God.